Ja, i dag tenkte jeg vi skulle kline til med en toast til, som er god på helga. Vi kjører en kylling i majonestoast, og da får vi jo muligheten til å lage en hjemmelaget majones igjen. Det vi trenger er ikke fryktelig mye. Vi trenger selvfølgelig toastbrød. Det tar jeg bort med en gang, sånn, toastbrød. Og kyllingen, som på en måte sier seg selv. Gjett hva det var. Det var egget. Stopper der, og fortsetter etterpå. Ja, hvor var jeg hen? Da er jeg tilbake igjen. Litt mer svett under armene enn jeg var når jeg begynte. Men i hvert fall, toasten, kyllingen er jo det vi skal ha i majones. Og majonesen har vi jo laget før, men vi tar det kjapt. Hvitvinseddik, Worcestershire-sauce, dijon-sennep, sitron og egg. Og oppi den, for å få noe smak på den, så skal jeg bruke garam masala, som er egentlig sånn, skal vi tørre å kalle det et indisk grillkrydder? Jeg vet ikke helt om det er lov å si, men vi kan jo prøve. Vi skal også ha koriander i, og olja i dressingen, eller majonesen, og hvitløk. Så det er egentlig å lage en majones med litt ekstra smak. Blander vi så løk og kylling oppi den. Hvitløken tar jeg og steker sammen med kyllingen. Det ble akkurat som passer rotete. Vi begynner der. Da begynner jeg bare å gjøre ferdig majonesen, så er det gjort. Og så tar vi alt det andre etterpå, så tar jeg en ting av gangen. Så ikke slipper jeg å stresse. Og du også. Lag en ting av gangen. Jepp, da begynner majonesen. Fort gjort. Yes, og det her har vi jo egentlig sett før, og det er veldig fort gjort. Jeg begynner med et egg. Sånn. Så tar vi dijon-sennep. Trenger jeg bare en skje. Og her kan vi bare gå gjennom en gang til. Jeg bruker ikke noen mengder. Jeg bruker ett egg, en spiseskje, en sånn ordentlig spiseskje, ikke sånn målespiseskje, men bare sånn en toppet spiseskje, med dijon-sennep. Worcestershire-sauce, en liten skvett med det. Liksom sånn, og hvis du måler så er det garantert ikke likt som sist. Hvitvinseddik, ja, stå sånn noe der også. Der for eksempel. Og så pleier jeg å ha en halv sitron oppi. Sånn, og her er det masse stein i, så legger jeg på en sånn en. Sånn. Og et par klyper salt. En, kanskje 3 faktisk. Sånn. Og her kan vi... Jeg tror jeg vil ha garam masalaen, vil jeg steke sammen med kyllingen. Da tror jeg den blir best. Sånn, olje. En god skvett med olje. Fryktelig god skvett med olje, faktisk. Den jeg jobber i nå er en halvliter, bare sånn da vet du sånn cirka hvor mye vi snakker. Noe sånt. Så er det denne her magien her da. Skal jeg prøve å holde den litt på siden, er vi klare? Bruker jeg, skal vi se om jeg kan vise det, bruker jeg det du kaller for et emulsjonsblad, et sånt blad som det. Sidelengs. Det var godt det. Bare skylle den her. Sånn, da var den klar.
skal vi ordne med den etterpå. Da tar vi kyllingen. Den tar jeg og skjærer på et annet fat eller annet skjærebrett, så jeg slipper å for det første få kylling ned i det fantastiske skjærebrettet her, som er det beste jeg har hatt noen gang. Bare så det er sagt. Det går sikkert greit å ha kylling nede der også, men jeg liker ikke, det er liksom, jeg vet ikke. Jeg tror vi er litt sånn overnervøse for kylling egentlig, altså. Så. Sånn, så skjærer jeg det her. Det skal jeg skjære i ganske små biter i dag. Den var ferdig skjært i to, den. Nå har jeg sett det også. Ja. Da hadde jeg blitt forbannet da. Hvis jeg hadde kjøpt 2 fileter og skulle brukt som fileter, og så hadde jeg fått en ferdigskjært en. Og den også, ja. Ok. 4 da. Ja, nei, men da er det sånn de måler opp det. Så hvis du kjøper den lille fra Coop, så vet vi det. Det er ikke noe problem da når du skal skjære den opp. Nå har jeg brukt den kniven her, Kick-Ass-kniven, mye. Det har blitt favorittkniven min. Den er altså fortsatt så skarp og god. Men det er jo som med alt da, du må la kniven få lov til å jobbe. Ikke sant? Det hjelper liksom ikke å bare trykke ned, du må liksom få lov til å skli. Så derfor alltid når jeg skjærer kylling, jeg må bare si det liksom, så ser vi det. Så jeg skal skjære det her nå, så i stedet for å bare dra en vei, så setter jeg den, og så drar jeg den litt fremover, og så drar jeg den bakover. Jeg vet ikke, jeg kan ikke gjøre det når du skjærer steka liksom. Og nå lager jeg 3 toaster cirka. Der er jo så lett å justere størrelsen på. Jeg tror nok vi har majones nok til, ja, til store mengder. Sånn. Tar vi bort den. Da er den klar. Vasker jeg ned kniven og alt sånt nå, og så skjærer vi opp løken og det andre vi skal ha mens kyllingen begynner å steke. Sånn, da var kniv, hender vasket og klut byttet ut. Da setter vi på kyllingen. God varme, olje i panna, klin til. Ja, jeg kan bare jeg begynner på løken mens jeg venter på at den blir varm, selv om det går litt fort, så jeg får skjært opp den først. Sånn, og så får vi skrella den. Det er det verste jeg vet, altså, når ikke en får ordentlig løk. Så irriterende at jeg fitte faen. Vi skrelle oss inn litt da. Ja, det holder nå. Det ble ikke store løkene, men jeg tenker det holder jeg, siden vi bare er 3 stykker som skal spise. Nå begynner det å bli varmt her, da kjører vi på. Pepper. Og salt. Litt over skuldra. Og så tar jeg garam masalaen oppi. Og så skjærer jeg løk til den store gullmedaljen. Her skal jeg skal ha løken rå, så her skjærer jeg den så smått jeg kan. Så kommer jeg til å legge alt oppi her som skal oppi majonesen etterpå.
Og det er løk og to sånne. Jeg tør ikke si hva det er, for da fikk jeg hege og men jalapeños. Her er et par stykker. Oppi samme. Sånn. Og så litt koriander. Fersk koriander, trenger ikke så veldig mye koriander, litt grann. Sånn, og nå har jeg saltet majonesen, så jeg trenger ikke noe salt oppi det her nå, liksom. Så majonesen er salt nok. Det her oppi majonesen og kyllingen oppi majonesen også i toast. Men det skal vi gjøre, det skal vi bruke fettet fra panna til å steke toasten i. Yes, da bare tar jeg det jeg egentlig har lyst på nå, det er å beholde en del av fettet i panna. Så jeg kan begynne med å slå av panna litt. Nå er kyllingen ferdig. Så prøver jeg å få ut kyllingen uten at jeg får med meg alt fettet, rett og slett. Det kunne jeg sikkert sila og gjort råfancy, men gidder jeg det? Ok, let's do it. Vi gjør det. Det kommer til å bli bedre. Jeg skal bare se om den er rein. Da gjør jeg sånn. Så lar jeg det få lov å renne av seg litt først. Slår jeg på varmen igjen. Forholdsvis høy varme når jeg toaster her. Sånn. Forholdsvis høy varme når jeg toaster her. Nå lager jeg bare en toast med det her først, så vi har det, og så steker jeg de andre toastene til resten av familien etterpå. Så det vi kan begynne med litt større bolle. Og bare følge med, altså, for nå går det fort. Tar all majonesen oppi her. Sånn. Så har vi alt det oppi der igjen. Mix. Og så skal kyllingen oppi der igjen. Og der er jeg helt sinnssykt trua på. Sånn, der var den ene brødskiva. Litt sånn opp igjen. Sånn. Her er den klar, så langt. Trenger vi bare brødskiva. Der, deilig. Venter vi på den siste. Så blir det bare... Fitters! Det var varmt. For den. Kjører vi den mens vi rekker vi det.
Sånn, kylling oppå her. Sånn. Den oppå der. Sånn. Tallerken. Fader, vi lager den på den fjøla I stedet, vi. Se på den da. Jeg skjærer. Brødet mitt. På kornet. Perfekt. Bytte igjen. Sånn. Skjærer vi. Par til her, så vi I mål. Der, se på den da. Se på den da. Fy fader! Da det bare å kose seg. Dette helt sinnssvakt, jeg lover. Majones, kylling, krydder, toast og en øl. Sånn, da jeg ferdig.